stund, Torvald, så fikk du også en slags sånn liten eksistensiell krise som kastet deg ut I filosofien, hvor du plutselig bare dukker opp på kontoret til Norges kanskje mest kjente filosof på den tiden, Knut Trandøy. Hvordan gikk det til? Det startet ved at da etter at jeg fikk denne diagnosen, så begynte jeg å jobbe. Jeg var da gjennomført til Artium, og så begynte, visste jeg ikke hva jeg skulle gjøre med livet mitt, så jeg begynte på Gaustad. Da var jeg faktisk I flere år suicidal, og var veldig destruktiv, men fikk også veldig gode erfaringer med at jeg begynte å akseptere mer av min egen kropp og mer av mitt jeg, ved at jeg opplevde at de som jobbet på Gaustad sykehus, og ikke minst pasientene, de så at de mente og så at jeg hadde kvaliteter som kunne være til nytte for dem, og på den måten så begynte jeg sakte å akseptere deler av meg selv. Men likevel så hadde jeg en iboende, uløst floke, og det var at jeg var preget av en følelse av menneskeforakt, og derfor også selvforakt, fordi jeg hele tiden, selv om det gikk bedre og bedre, så jeg for meg hvordan jeg trodde jeg skulle se ut når jeg var 30 og 35. Og jeg hadde også fått mange sjokk med hensyn til hvordan psykiatrien kunne gjøre overgrep med annerledes mennesker, altså folk som psykisk ikke passet inn I samfunnet vårt. Og jeg hadde også det største paradokset for meg var at jeg gjenkjente denne type for menneskeforakt også I min egen vurdering av meg selv, og fant ut at jeg ikke kunne gå til noen psykiater, for de hadde jeg ikke noen særlig stor tillit til, ikke heller noen på arbeidsplassen. Men jeg tenkte at jeg leste en artikkel av Knut Erik Tranøy, som da var professor I filosofi og I vitenskapsfilosofi, og så syklet jeg, for da var jeg fortsatt I stand til det, I full malerabitt. Jeg jobbet som maler og var håndverker, hadde malbukser og joggesko og en islender, og syklet ned på en fredag ettermiddag til Blindern. Og klokka var 16:30, og jeg hadde ringt på forhånd, så jeg visste at den berømte filosofen var til stede. Men du hadde bare ringt til universitetet. Han visste ikke at du kom. Nei, han visste overhovedet ikke at jeg kom, og han var helt fjern. Han gledet seg så stort til å slippe å ha noe med de ansatte å gjøre, og I hvert fall studenter. Men jeg klarte å ta heisen opp, og fant det døra hvor det sto Knut Erik Trondheim. Og jeg var altså så... Det ikke fordi at jeg var så veldig fremlig, eller... Jeg hadde ikke vært på universitetet før. Jeg var rett og slett desperat. Jeg ville møte ham for å få han til å høre på meg. Og så banker jeg på, og jeg hører noe mumling og noe inni der, men jeg tolker det som et slags ja. Men da jeg kommer inn, så ser jeg at han sitter langt unna. Dette var et veldig stort kontor. Han stirrer ned I manuset sitt, for da oppdager jeg at han holder på å skrive. Han sitter med en gammeldags skrivemaskin og stirrer rett ned. Og han løfter ikke hodet engang. Men så jeg tolker ikke dette enda som en ekstrem avvisning, noe det vitterlig var. Han etter en lang stund så ser han opp, etter at jeg inne I en lang monolog om hvem jeg om at jeg jobber på Gaustad, og at jeg maler, og at jeg virkelig fortvilet over mitt eget liv. Og så sier jeg at jeg har begynt å studere filosofi på egen hånd, og at jeg har brukt hele sommeren på å lese og lese. Og det eneste han sier det sett deg der borte, og så rett ved døra hvor jeg står,
og skriv hva du har forstått av Das Ding an sich og Immanuel Kant. Og jeg finner noe papir som ligger der og skriver i et rasende tempo. Og han sier at jeg skal levere etter 30 minutter. Og noe jeg gjør. Og da skynder jeg meg, leverer jeg det på pulten hans. Og han leser det fort og sier at du har ikke skjønt noe så her. Du har nemlig glemt å lese oversiktsverker. Og du kan jo starte med å lese Store norske leksikon, hvor jeg har skrevet de fleste artiklene om disse filosofene. Så har du fått i hvert fall et resumé. Takk for i dag. Farvel. Ja, men jeg vil gjerne lære mer og lurte på om du kunne være veileder på meg. Da kan immatrikulering foregå i administrasjonsbygget. Farvel. Så han var ganske avvisende, men det ender jo faktisk opp med å bli ganske gode venner til slutt. Ja, det som skjedde var jo at etter noen uker så hadde han ringt til Gaustad. Og hadde grublet fælt over dette som hadde skjedd. Og etterpå begynte å studere filosofi og historie og tok faktisk altså hovedfag i det store. Mm. Fordi jeg gjorde det han ba meg om, nemlig å ta eksamener. Jeg sa han jeg hadde ikke tid til å studere, for jeg var ekstremt aktiv med arbeidet mitt og tillitsmannsarbeid og så videre. Men jeg tok disse eksamene, og han ble også rådgiver for meg når det gjaldt ikke bare fagene, men også når jeg begynte som romanforfatter, da jeg hadde flere etiske dilemmaer. Og vi holdt kontakten, og han skrev jo også i den boka jeg var redaktør for om Gaustads historie i 2005. Mm. Men på hans egen 90-årsdag så røpet han jo også hva som var grunnen til hans ekstreme avvisning. For det var jo, jeg tenker meg om, eller i ettertid, og han selv var i hvert fall tindrende klar på det. Det var jo at denne avvisningen var jo av denne typen, fordi han kunne ikke tro at jeg var ansatt på Gaustad. For han var overbevist om at jeg var en rett og slett en voldelig og farlig pasient. Mm. Så han var selv preget av fordommene om hva en Gaustad-pasient var. Da. Og den gangen var jeg en ganske stor person på 1,87-88 høy. Og så han var rett og slett redd. Det var det som var tilfellet. Mm. Og han tenkte at han ba meg om å skrive og for å holde meg lengst mulig unna. Det var rett og slett avledningsmanøver som han satt i gang. Jeg har skrevet om dette i romanen, og da heter han ikke Knut Erik Tranøy, men Kåre Øy. Men det er en historie som ligner på denne.